Dette er de som kom til David i Siklag, mens han ennå måtte holde seg borte fra Saul, han som var Kis sønn. De var blant krigerne. De var medhjelper i krigen, væpnet med buer. Og de brukte både høyre og venstre hånd til å slynge steiner, og til å skyte piler med buen. De tilhørte Benjamin, av Sauls brødre. Overhodet var Akieser. Så kom Joash, Gibbatitten Shemaas sønner, Jesiel og Pelet, Asmavets sønner, Berekja og Anatotitten Jehu. Gibbonitten Jishmaya, en kriger blant de 30, og som sto over de 30. Jeremia, Jahasiel, Johanan og Gederatitten Josabad. Elusai, Jerimot, Bealia, Shemaria og Haruftitten Shefatja. Korahitten Elkana, Jishia, Asarel, Joeser og Jashubam og Joela og Sebadja, sønner av Jeroham fra Gedor. Noen gaditter slo seg sammen med David ved fjellborgen i ødemarken, mektige krigere, menn som var opplært til krig, som kunne håndtere skjold og spyd. Ansiktet deres var som løveansikter, og de var raske som gaseller på fjellene. Overhodet var Eser, den andre Obadja, den tredje Eliab, den fjerde Mishmanna, den femte Jeremia, den sjette Attai, den sjuende Eliel, den åttende Johanan, den niende Elsabad, den tiende Jeremia og den ellevte Makbanai. Disse var fra Gads sønner, overhoder for hæren. Den minste var over 100, og den største var over 1000. Dette er de som gikk over Jordan i den første måneden, da den hadde gått over alle sine bredder. Alle som var i dalene, jaget de på flukt, både mot øst og mot vest. Så kom noen av Benjamins og Judas sønner til David ved fjellborgen. David gikk ut for å møte dem, og han sa til dem: «Hvis dere har kommet med fred til meg for å hjelpe meg, skal mitt hjerte være knyttet til dere. Men hvis det er for å forråde meg til fiendene mine, da skal våre fedres Gud se det og komme med dom, for det er ikke noen urett i min hånd.» Da kom ånden over Amasai, overhodet for førerne, og han sa: «Vi er dine, David, og med deg, Isas sønn, er det fred. Fred være med deg, og fred være med dem som hjelper deg, for din Gud hjelper deg.» Da tok David imot dem og gjorde dem til overhoder i flokken. Noen fra Manasse gikk også over til David, da han gikk til strid mot Saul sammen med filisterne. Men det hjalp dem ikke, for filisternes ledere sendte han bort etter at de hadde rådslått med hverandre og sagt: «Han kan komme til å gå over til sin herre Saul og sette våre liv i fare.» Da han dro til Siklag, var det noen fra Manasse som gikk over til ham: Adna, Josabad, Jediael, Mikael, Josabad, Elihu og Siletai, overhoder for Manasses tusener. De hjalp David mot dem som kom for å plyndre, for de var alle mektige krigere, og de var førere i hæren. For på den tiden kom de til David hver dag for å hjelpe ham, helt til det var en stor hær, som Guds hær. Dette er tallet på de hæravdelingene som var rustet til strid, og som kom til David i Hebron for å overgi Sauls kongedømme til ham, etter Herrens ord. Av Judas sønner som bar skjold og spyd, var det 6800 væpnet til strid. Av Simons sønner, mektige krigere beredt til strid, var det 7100. Av Levis sønner var det 4600. Så var det Jojada, høvdingen for aronittene, og sammen med ham 3700.
Sadok, en ung mann og mektig kriger, og 22 førere fra hans fars hus. Av Benjamins sønner, Sauls stammebrødre, var det 3000. Inntil da hadde mesteparten av dem holdt seg til Sauls hus. Av Efraims sønner var det 20.800 mektige krigere, menn som hadde kjente navn i deres fars hus. Av halvparten av Manasses stamme var det 18.000 som var utvalgt ved navn for å dra og gjøre David til konge. Av Issakars sønner, som kjente og forsto tidene slik at de visste hva Israel måtte gjøre, var det 200 overhoder. Alle deres brødre sto under deres kommando. Av Sebulon var det 50.000 som dro ut i krigen, rustet til strid, med alle slags stridsvåpen, men med udelte hjerter som kunne holde stand under slaget. Av Naftali var det 1.000 førere, og sammen med dem var det 37.000 med skjold og spyd. Av danittene som kunne holde stand under slaget, var det 28.600. Av Asher, av dem som kunne dra ut i strid, og som kunne holde stand under slaget, var det 40.000. Av Rubenittene og Gadittene og halvparten av Manasses stamme, fra den andre siden av Jordan, var det 120.000 som var væpnet til strid med alle slags stridsvåpen. Alle disse stridsmennene som kunne holde stand i rekkene, kom til Hebron med et helt hjerte for å gjøre David til konge over hele Israel. Hele resten av Israel var av ett hjerte når det gjaldt å gjøre David til konge. De var der hos David i 3 dager, og de spiste og drakk, for deres brødre hadde lagt i stand for dem. De som bodde i nærheten av dem, helt til Issakar, Sebulon og Naftali, kom dessuten med mat på esler og kameler, på muldyr og okser, med forsyninger av mel, fikenkaker, klaser med rosiner, vin, olje, okser og sauer i store mengder. For det var glede i Israel.